Det kan jeg ikke tro. Fy faen dårlig. Fytti helvete. Flink jente. Flink jente. Da. Se på den da.
gang. Voksen, fin fugl. Blå og fin. Flyskudd virka det jo. Den var fin. Ah! Deilig! Ah. Ja, det er spesial, 36 gram. Morgonen. Ja, det var flott i leir. Ja, det var deilig å ha. Herre fucking mulig. Bra, Kira. Bra. Masse fjær.
Bra! Flink jente! Bra! Ah, fant den! Rolig, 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 rolig. Rolig, rolig. Takk, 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 takk. Nei! Ah. Oh, det var mye greier. Bra jobba, Kira. Oh, ettersøk lønner seg. Kanskje nå blir ikke. Oi, hva blir det? Den datt ned her et eller annet. Det var bare mye greier. Her. Der var den der, ja. Flink jente. Bra! Takk, takk. Uff, den har fått. Ja, ja, ta den med ro, ta den med ro, ta den med ro. Ja da, det gikk til slutt. Det er jentas idé! Det er jentas idé! Rolig, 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 nei! Rolig! Flink jente, rolig, ro, du, kutt ut! Nå tar den med. Ja, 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 ta den med ro. Ta den med ro, ta den med ro.
så bra! Så flink jente da! Hæ? Ja, du helt rå! Få se, få se. Takk, takk. Åh! Ha! Det helt sjukt! Jagger fant han igjen! Åh, elendig skyting! Men... Du flink altså! Du flink altså! Ja, du flink altså! Ja, bra altså! Bra! Jævlig bra! God jenta si! Hæ? Oi! Nei, helt fantastisk på fjellet da. 3. november, 4. november. Ja. Flott der uansett. Sånn, da må jeg prøve å være sånn litt, da. Nydelig vær. Kom igjen da! Flink jente!
Rolig. Rolig, rolig. Ja, det bra, det bra. Da, kutt ut! Flink jente. Vi fant det til slutt, det var mye leiting, men... Fin orane. Fin, fin orane. Det fantastisk. 21. desember. Jeg kan ikke tro det. Hva er det jeg driver med? Det ser ut som den ligger bakken. Eller ikke? Rolig. Det var den. Det er dead. Det er noen der. Bra, flink jente. Takk. Ja. Litt refleksskyting. Litt flaks.